blir veldig spennende. Den første artisten, altså, Lass and the Lads, som var vår første artist i første program, tok en suveren seier der. Er med oss i kveld. De har byttet låt. Den har de også komponert selv, den som kommer her nå. Den heter nemlig The Storyteller. Her er dem. Vi skal ut den autentiske folkmusikken. Vi heller oss til fast og liv og artig. Full spiker og høy tolingfaktor. 5 mannfolk, testosteronnivå er oppe her når du er på tur. Må jo et sånn et menneske til for å dra oss ned litt i rand, da. Her var det altså en strålende liten oppvarming på en naturlig pub for dem, som altså ønsker seg en gruppetur til Dublin, nemlig på The Dubliners i Oslo. Nå er de klar på scenen her. The Storyteller! Let's see the lads! I was traveling through the wastelands one dark and windy day, when I met a traveling gypsy with a cake along the way. He was a storyteller and he seemed to be the last, so I asked him please to tell me a story from the past. Well, he said to me, I'll tell you the story of a man who was the last survivor of a big and glorious clan. He was out to seek his fortune to strike the pot of gold, but he ended up a tyrant who was out to rob a mile. I'll tell you all about a man who left the righteous side. The story of a man who went out to seek his fortune in the blood of fellow man. He was in the very outskirts of the town of Dingleby. This giant of a man came out one winter's day. He laid the siege and plundered all around the southern land, and he utilized the trust that he gained from fellow man. He came in the door a gentleman before he knew his rage. He carted with the women from a crack with all the maids. But when the crack was over and he found the pot of gold, he was quick to grab the lads, then he laid to kill them all. I'll tell you all about a man who left the righteous side. Singing the story of a man who went out to seek his fortune in the blood of fellow man. He made his way to the capital to proceed his dirty deeds, but there he met the guide, the Irish strong police. He went out in a blast of smoke and was never seen again, but the stories always tell us he will find her once again. The story of a man who went out to seek his fortune in the blood of fellow man. He was out to seek his fortune in the blood of fellow man. Yeah. Øystein, Anne-Len og hele gjengen fra Lass and the Lads. Det er blitt faktisk et par måneder siden dere var her siste gang. Ja, 9. september. Ja. Og så fikk dere den oppmerksomheten. Sånn, fortell litt hva som har skjedd siden da. Nei, det har kommet inn veldig mye jobb her i ettertid da. Det har vært fryktelig moro. Fryktelig moro. Ja.
Så det kan ha vært en sammenheng med at man ble vist på TV og mye oppfølging av aviser og sånt? Absolutt, ja. Det har nok helt sikkert en sammenheng. Så har du også begynt å spille inn plata vår da. Åh, du har begynt med det og så det. Plata kommer snart før jul kanskje, eller? Nei, den kommer til våren. Ja, til våren da. Ja. Skal bruke litt tid på en plata, som blir god. Ja. Så målet står fast, dere vil til Dublin og samle alle krefter der og... Ja, vi må finne litt inspirasjon, vet du. Ja. Det viktig. Og jeg vet at nå nærmer seg for deg, du fra Fredrikstad, men det har blitt litt trønde, men du skal også ha cupfinalekonsert allerede på... Ja, vi spiller på cupfinaleshowet på Rockefeller til lørdag. Nei, da skjer det noe med damer og herrer. Det er virkelig sånn at det svinger rundt Lassian.